Vi gjør oppmerksom på at programmet kan virke støtende. Er vi den eneste patrullen som er ledig nå? Ja, jeg vet da faen jeg. Ja, jeg tror det. Ingen har jo hanket tak i oss. Nei, men det er greit å være litt ledig også da. Ja. Det er det ene taket kvitter til 05. Hva sa han? Ja, jeg kan ta det. Alfa T3 kvitter. Ja, Alfa 3-3, hvor mange blir bilen? Tre personer over. Tre personer, det duger fint. Du hopper i SAV 3, kjent som kanal 2-9, så får det via samvirkning derfra. Hørt. Der har den, vet du. Så hater vi jo greier. Oh. Hello. Shalom! Det er tre tullinger i bil. Ja. Tre tullinger. Tre tullinger. Tre kroner. Det er alle bekjem 1. Nei. Nei. Det er litt forskjellig. Alle bekjem 1 pluss. Ja. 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 Ingen her er student, da. Ja, okay, ja. Da skal vi splitte det, Eko. Ok. Og for... Hvor mange terrengkjøret jeg har med? Ja, to. To skal gå og hente terrengkjøret fra Nittedal politistasjon. Hvis det ikke er to stykker der, så kjører noen andre opp og henter opp i Nes. Ja. Ja. Andre kan begynne å grovsøke... Hva er den plassen heter? Henriksen Grus og Singer. Ja, ok. Ja. Da deler jeg bare opp. Det er to som står mot denne røde korsfyren. Det går å hente UTV-en. Ja. Okay. Ja, en gator, tenker du? Ja, gator. Ja, ok. UTV-en. Så ta siste mann. Du bare kjører du med en gang, og så tar du selv. Ja, da bare slipper du av oss på MK, da. Ja. Jeg skal melde deg opp. Er det meldt på CAD? Ja, vi er i Alfa 3-3 på PO. Ja. Ja. Kan ikke jeg hive T-en etter noe? Vi kjører til NMK, da. Ja. 105, det er Alfa 3-3 Alfa. Det er vel rett her. Kom 3-3 Alfa. Er det slik at du vil at jeg skal bli med Alfa 3-3 Bravo, eller skal jeg søke alene der oppover? Fortsatt søke alene, du får en Victor helt snart, så skal jeg være med. Det er mottatt. Slutt. Jo! Hei, der er du. Ja, jeg har Victor på deg. Vi har en skadet bikkja, så jeg skal inn først, og så kommer han tilbake. Hvis du bare venter her, så er jeg her om 5 minutter. Ok. Jeg fyller. Jeg hopper på med han. Ok. Så kjør rett opp til Heli. Finn Heli, og så kjør det rett opp til Heli. Ja. Hva skjer nå? Jeg skulle ikke sitte på med han opp der, da. Nei. Du, går det an for ikke om jeg setter hunden her inne med oss, eller vil du ha en bak i buret? Nei, da, hvis den er fin der sånn, så... Hva faen, hvor var Heli han da? Bak oss, tror jeg. Ja, så. Han er litt genert. Ja, men det... Innsatsen er politiet, det var det det korset var. Jeg er ikke farlig. Hvor er Helis posisjon? Vi bistår derover. Spør Heli, hva? Måte at slutt skylde Heli, det var det det korset var. Røde kors, kjem. Deres posisjon, over. Ja, vi er sørsida. Du vil rett føre denne zigzag-veien ned mot Hellandstrøm. Hvis du har muligheten til å holde deg oppe her, så skal jeg gjerne bruke deg og terrenkjøretøy til sjekka treff. Så slipper vi å ha 7 politibiler som fiser rundt her i endinga og legger bildene. Mottatt, vi har sine på deg. Ja, mottatt. Vi belyser området så fort du er nærmere. Over. Hørt, over. Jeg ser ikke noe her, altså. Hva legger ikke jeg?
Ingen funnet person i busken her i år. Må ta trøtt. Unn 5, da var Victor 3-1 over. Hei ho! Ja, da har vi søkt ifra oppværsejord der, så hele skal muligens ha funnet noe sammen med Røde Kors, og nesten hele øyne ned. Hva vil du ha oss nå over? Heli har tatt et grunnig søk på tanken til denne bil. Da må jeg se bort ifra da, men du kan sette kurs Østmarken Øst på det fjellet som er der. Så bistår du da Heli og Alfa 33 Bravo i søk. De skal finne noe som kan matche jakka. Ja, men da er jeg her. Vi tar oss etter kurs på da. Hvis jeg kommer tilbake til jakka, be enhet om jeg ikke rører noe som helst. Bare for at spor eller... Ja, spor kan forsvinne over. Ja, her skal vi formidle. Slutt til Alfa 33 Alfa. Nei, Bravo! Det er... Lytter over. Ikke ta på jakko. Hva? Det hadde vi ingen intensjoner om, over. Gud. Si fra hvis du ser noe. Jo, der. I hvert fall merker han din sin gato. Nå ser jeg. Kanskje vi skal høre hvor... Si at vi er ved... Jeg hjertet du også kaller opp, så kan jeg ta ut hunden. Eller, jeg kan vente med hunden litt. Gjør klar. Alfa 33, bravo, det er Alfa. Svarer. Da er vi ved gatoren din. Her er lengre nedover her. Ja, ja, glem det, vi ser dere. Ta ut hunden, jeg. Gjør det, det er bare rett nedfor her. Å, her var det jævlig bratt. Alfa 33, bravo, det gjorde han. Svarer. Kan du bekrefte funn på jakke? Det er positivt. Den hang oppe i et tre her nå, så enheten som var med meg klarte å klatre opp og få den ned med en grein over. Ja, det er hørt. Da tenker vi at vi prioriterer da søksområdet, da det meldte funn. Det får flere enheter dit, så får vi se koordinering igjen. Takk for det. Slutt! Hei! Pass på, så ingen rører den genseren her nå. Nei, da kommer Vektor der. Alfa 35 og Alfa 33 Charlie, kvitter til Ulfa. Hyggelig at vi får sånn opplysning her, ja. Det er greit. Kroos, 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 kroos. Ja, da ja, altså, har det blitt gjort full av mulig jakketilperson på Østmarken Øst, oppå da fjellet. Jeg tenker at det er bare satt av kurs dit, og så hjelper det et litt mer grunnig søk rundt funnområdet. Er det hørt? Ja. Mottatt fra Alfa 33 Charlie, over. Motstått Charles-Lateriusen. Hvis vi skal ut og gå til fot, så burde vi kanskje dra på oss noen sånne sekker vi også. Det ligger vel i gatoren, gjør det ikke det? Jo, jammer det. Ja, han der var forberedt. Han altså, hadde vann og energibar og hadde kjol pakke. Du, når du har vært i Unigenesen en god del måneder, så vet du hva du skal gjøre. God del måneder, faktisk. Ja, ikke år. Skal vi gå og se om jeg finner sekken? Skal vi se, hun trenger bortover! Skal vi gå bortover her? Oi, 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 har den trekk nå? Ja, Uno 5 og Heli, da var Victor 3 innover. Uno 5 lytte. Ja, da skal hun da fått spor på noe nordøstgåendes retning mot Henriksen grus og singel over. Så trenger Henriksen grus og singel, det er hørt. Da sender vi et søksteam dit, hva? Men det er hørt. Alfa 33 Charlie og Alfa 35. Nummer 5. Kom. Henriksen grus og singel, grundig søk. Hva? Bare for dette det, han fikk sus. Det var makkeren min hele i 3-0, Ulfa. Ja.
Bikkjo til Victor har funnet... Ja da, vi lytter. Dette er Sar, det er ikke Tegen eller en. Over. Ja, vi klarer da, men vi ønsker deg i den retningen, da. Ja da, vi har vært her 5 minutter, vi. Over. Pappa, slutt. Men hei, Sar. Hei! Du ser ut som bilportesje her, nå vet jeg Victor. Ja. Makre på tur. Ny 8, ny 8. Det er 0-1, uttaggruppe 0-1, sa 3. Over. Hele 3-0 mottar politiet 0-1, sa 3. 10-10. Det gjelder leteaksjonen etter Jens Gunnleit Andersson. Han er nå funnet på sykehjemmet. Dere kan da avlyte leteaksjonen. En av dere kan avlyte leteaksjonen. Kvitter mottatt. Over. Hele 3-0, kvitter mottatt. Over. 0-5, kvitter mottatt. Alfa 3-5, kvitter mottatt. Alfa 3-3, kvitter mottatt. Charlie 2-4, kvitter mottatt.